Mitt navn Leonardo Meistvold, og i dette programmet så snakker vi om tingene ingen av oss har 100% svarene på. Vi skal snakke med en haug av ulike gjester om temaer som relasjoner, religion og livssyn, døden. Vi skal snakke om karriere, personlig økonomi, mat og drikke, kultur, inspirasjon, verdensbildet, før vi beveger oss over i tanker om å bli gammel. Dette er programmet vi prøver å ikke gå rundt grøten, og med det så ønsker jeg deg velkommen til Mandelpraten. Litt som programleder i dette. Alla, mitt navn Leo. Jeg synes det så vanskelig å ønske velkommen uten å høre sånn... Liksom akkurat setter deg. Mitt navn Leonardo Meistvold, og i dette programmet så snakker vi med vidt ulike gjester om masse spennende temaer, og vi skal gå virkelig dybden av livsfilosofien deres ved å snakke om ting som døden, religion og livssyn, men også karriere. Og vi skal bare bli jævlig godt kjent med dem og ha en hyggelig prat. Vi skal som alltid ikke gå rundt grøten, og med det ønsker jeg bare velkommen til Mandelpraten.